Ja, nå er den kalde, fine tida her. Sola skinner, det er kaldt, det er snø på trærne, og det er ganske fint skiføre i store deler av landet, så det er bare å komme seg ut på ski. Du lytter til podcasten Skisporet, som er et samarbeid mellom Swix og skisporet.no. Jeg har med meg Åge Skinstad online, fordi vi ikke kan møte hverandre, men dette skal vi komme oss gjennom. Dette skal vi komme oss gjennom, Håvard, og vi er jo gode kollegaer og trives jo veldig godt med det været som er ute nå, og med skikonkurranser på TV og skikonkurranser live rundt omkring i landet, og ikke minst kanskje større interesse enn noensinne blant den norske befolkningen til å komme seg ut på ski. Så vi får prøve å klare oss med et digitalt opptak i hver, ikke hver vår landsdel da, men på litt rundt omkring på Innlandet. Det skal vi gjøre. Vi har en helt fantastisk gjest i dag. Det er, jeg vil si det er en av våre aller største idrettsutøvere, i hvert fall vintersportsutøvere som er aktive nå. Åge, kan ikke du presentere mannen vi har fått inn live fra Pellestova? Ja, det kan jeg gjøre, og jeg er helt enig med meg. Det han leverer i sporet, og måten han viser at han hele tiden har lyst til å bli bedre, og leiter etter detaljer, det er meget imponerende. Så hjertelig velkommen til oss. Du er gjest for andre gang da, Jarl Riiber, men tusen takk for at du ville stille opp igjen. Jo, hjertelig takk for at jeg ble invitert. Det er stas, og hva skal jeg si, prate med dere igjen, og hva skal jeg si, i år har jeg jo også enda mer inn i Swix-familien, så da har jeg mer å bidra med for det. Ja, det er helt fantastisk å ha deg på lag med oss i Swix, og vi har jo hatt shoot med deg, vært med deg på trening og gjort ganske mye gøy allerede i denne sesongen og inn mot sesongen. Nå sitter du på Pellestova, du skal snart ut og reise rundt i Europa på verdenscup igjen. Du reiser ut allerede denne uka her. Hvordan blir det for deg? Nei, det blir godt å komme i gang. Når sesongen startet, så er det jo, da er det jo forberedt på at nå er det konkurranse på konkurranse på konkurranse, men det har det ikke akkurat vært. Vi har vært gjennom to helger, Kusamo og Ramsau, og stort sett bare trent, så nå er det endelig sånn ordentlig World Cup-rekke da, med fem helger på rad og spissing inn mot VM i Oberstdorf, så det er mye gode saker nå fremover. Hvordan har... Ja, Åge, ta det. Nei, altså, jeg synes det var ikke for å avbryte, men jeg ser, altså, du er på Pellestova, som, og vi vet jo alle sammen at det er nydelig å gå langrenn på Pellestova, ja, men fantastisk. Det er jo den her supervanskelige kombinasjonen mellom da de her, den eksplosive hoppidretten og den langrennsidretten som vi jo kjenner litt bedre, Håvard, og hvordan er hoppforholdet på Pellestova, var det egentlig jeg hadde tenkt å spørre etter? Nei, det er jo egentlig ganske bra. Vi har jo strategisk sett, bosatt oss her på vinteren, fordi det er liksom, det er jo bare en 20 minutters kjøretur ned til Lysgårdsbakkene, og perfekte forhold, så vi har jo gjort det valget, fordi sånn sett de siste årene i Oslo så har jeg hoppet i midtstua kanskje en eller to ganger i løpet av vinteren, så det å sikre gode snøforhold på Lysgården og tidlig preparerte skiløper hver dag her fra Pellestova, det er unikt da, for vår del. For de som ikke er så godt kjent, så Pellestova ligger helt oppe på Hafjelltoppen, Lysgårdsbakken i Lillehammer, og Jarl, du har blitt Lillehammering den vinteren her, kjøpt deg bolig der, tatt med familien og flyttet oppover, hvordan har det vært? Nei, det har egentlig vært ganske stas det, altså, og det gjør jo enda mer, den pakken enda mer komplett da. Nå har jeg blitt far, som sagt, og det å kunne ha familien nært, men også kunne stikke opp på Pellestova og kunne bolke trening og gjøre en god jobb, og kunne trekke tilbake igjen da, til litt mer normale dager med litt mindre volym og litt mer familietid. Så jeg er veldig fornøyd med den avgjørelsen av å flytte familien dit. Da. Hadde du gjort det samme, Åge?
Altså, jeg gikk jo for Lillehammer skiklubb i alle fall når min sønn Petter, som fortsatt er aktiv skiløper, ble født. Og jeg bodde riktig nok på Elverum, det skal sies. Men jeg var jo da ekstremt mye på Lillehammer i forbindelse med trening. Det var da jeg begynte å være kanskje mest på Sjusjøen også. Så jeg kjenner at litt av det som Jarl sier her, å kunne på en måte ha en trygg og fin base på hjemmebane, i tillegg til å vite at den har det beste treningsforholdet så nær som overhodet mulig, det er på en måte med å skape en trygghet rundt at du vet at du får gjort det du skal gjøre. Men det med små unger, Jarl, nå er jo han som sagt passert 31 til og med. Han er jo 31 år, Petter, nå forresten. Jeg bare prøver å holde meg selv ung, da. Men og så har jeg en sønn som er født i 97, akkurat som deg. Og det var jo, det hendte jo noen dager at han, Petter, i den der tida hadde litt annen døgnrytme enn det jeg satte mest pris på. Har du hatt noen sånne opplevelser, du, eller? Bare helt i starten. Det blir jo litt sånn, sikkert litt timing nå når du får unge. Men hun kom i tidlig mai, og det ble lite søvn til juni. Helt til vi fant ut hvordan rytmen er og arbeidsfordelingen, så fant nok tidlig ut at det er greit å sove separert for å ivareta god nattesøvn. Ellers så funket jeg ikke i det hele tatt i det daglige. Da hadde jeg ingenting å bidra med. Så da ble det litt sånn at hun tok natta, og jeg tar dagen da, så godt jeg kan. Men dette er ganske interessant. Også her viser seg også at Jarl Driver er en bedre planlegger enn meg, Håvard. For Petters fødselsdato er 30. i 9. Ja, det er ikke helt optimalt. Og det er jo da... Nei. Det er ikke helt, ja, det går bra nå, det går fint nå, men jeg reiste på samling til Valsenales den andre i 10. Ja. Ja, så du så ikke så mye til han, du, det første halvåret der. Jo, men det var stort sett da første perioden som jeg var da i utlandet, men jeg tror det som Jarl sier her, legge til rette, men jeg synes du har også et forbilde på det at du klarer da også å kombinere da familielivet med satsing. Klarer du da å ha noe som helst slags tanker om hva du skal gjøre når du er ferdig med kombinert sporten om 15 år, eller ferdig som aktiv om 15 år? Ja, altså det blir jo en helt annen arbeidsfordeling da. Da virker det som at jeg må ta den normale jobben som, hva skal jeg si, normale folk gjør. Jeg får jo litt sydd puter under armen akkurat i den karrieren jeg har nå. Men jeg prøver jo så godt jeg kan å legge til rette da, både trening og hverdagen rundt at vi får det til å bli en god fordeling. Sånn som prioriteringen i år kontra tidligere er jo mye safere, og jeg har trent generelt litt mindre da, gjennom sommeren for å kunne ha noe å gire på med inn mot sesongen da. Så det har gjort at jeg... Men når du trener mindre, har du da kuttet langturer fra 6 til 5 timer, eller hva er det som er å trene mindre? Ja, for eksempel, men det er litt, det er ikke noe jeg ønsket. Det var på grunn av kneskade, så jeg måtte prioritere enda, hva skal jeg si, enda mer nøye da. At, ok, nå blir det bare skigåing, for det er det eneste jeg får til. Så når jeg har trent som en, hva skal jeg si, en mosjonist, gjør akkurat det jeg må, ikke noe mer. Det høres jo litt over. Men du er mosjonist, ja. Du er mosjonist, Håvard. Trener du mange ganger 5 timer? Nei, jeg tror jeg aldri har trent 5 timer. Det var første gang jeg gikk Birken da, som vi har snakket om tidligere, hvor jeg gikk på over 6 timer. Så da var jeg jo i skisporet et halvt døgn, følte jeg. Men nei, hvis jeg går en langtur, så er det to og en halv. Men hva er det du føler du får med deg av disse langturene? Hvor viktig er de for deg? Det er ekstremt viktig, for det er en måte vi kombinertløpere kan samle teamet på uten at det blir så mange langrennsøkter i løpet av uka da. Vi skal jo ha tid til å gjøre skihopping oppi dette her, og da det krever at vi har, hva skal jeg si, jeg tar heller
to, hva skal jeg si, hopp-spesifikke økter om dagen enn to langrennsspesifikke om dagen. De fordeler heller litt lengre utover uka med å ha en ordentlig lang intervall, nei, to ordentlig lange intervaller i uka og to langturer på ski i uka, så det blir totalt fire økter da. Hvordan ser en intervall ut for deg? Nei, det er jo, hvis du tar sånn generelt igjennom treningssommeren, så er jo det en ganske standard 60-minutt I3-terskeløkt da, der jeg får trigget litt, men går vi enda litt tidligere på året der, så kan vi strekke de intervallene ganske lenge og langt da. Men tar du noen gang intervallene i sammen med langtur, altså slik at du legger det inn i en langtur? Bare på våren. Da har vi hatt ganske god erfaring med det, å kjøre nesten bare to skiøkter i uka i starten, men at de er ordentlig lange da, og blir sånn, hva skal jeg si, nesten et turløp. Det slår meg at du koser deg veldig med skigåinga da, bor oppe på Pelleståa der, nå sitter du og venter på at tåka skal forsvinne, sånn at du kan gå ut på en herlig langtur. Det høres jo helt fantastisk ut. Du er litt sjalu på det, Åge, er du ikke det? Jo, jeg er veldig sjalu på det for så vidt, samtidig som at jeg er nok mer imponert over at han da gjør de rette valgene, og kanskje det med også vente til at tåka har gått ut for å få de optimale forholdene, også for pusten, vil jeg anta, at det er ganske mye lettere å gå i litt mer sånn der høytrykk og solskinn, selv om han skal være ute en periode. Men hvordan klarer du på en måte å kjenne når du ikke konkurrerer, Jarl? Altså, du har, som du sa, hatt to helger, da, Ramsau og Kusamo. Hvordan klarer du da å kjenne at langrennsformen, som jo hoppformen, den er sikkert ganske greit å få en følelse av, vil jeg anta da. Men at langrennsformen er god nok til at du kan gå ifra de her Vincent Geiger og de andre tøffe gutta som du møter når du skal ut og reise at? Ja, det er jo på en måte, etter Ramsau var det ikke noe gøy å få deng av Vincent Geiger i en avslutning der, og hva skal jeg si, jeg ble veldig trigget av det når jeg kom hjem og begynte å trene fælt med langrennstimer, mer enn kanskje noen gang har gjort under sesong, men det skulle ikke mange dagene til før jeg kjente at det her funker dårlig for hoppbeina, så det er jo en ekstrem balansegang akkurat det der. Så da måtte jeg ta, hva skal jeg si, omprioritere litt, da, velge litt mer hopping i forhold til langrennsgåinga. Så jeg vil nok aldri, hvis jeg skal ta vare på den nisjen da, jeg har med å hoppe så bra, så kommer jeg aldri til å gå, hva skal jeg si, best langrenn hver helg, men jeg kan gjøre investere korte bolker og gjøre et slipp, og da kan jeg ha liksom en god langrennsprestasjon da, så det er jo det jeg håper å få rett før mesterskapet i Oberstdorf. Akkurat, men har du da et slags realistisk forhold til langrennsformen når du nå skal begynne å konkurrere igjen, slik at du på en måte har lagt inn da, eller planlagt de konkurranser da, egentlig, som du skal gå inn i som en del av treninga for å komme i den, skal vi si, superformen til Oberstdorf? Ja, det blir jo litt et annet år da, der alle plutselig er det lang avstand mellom konkurranser, og nå kommer det veldig tett, og da må jeg nok benytte meg, jeg kommer ikke å gå fort i Valdefjemme, det er ikke målet heller. Planen er jo egentlig å trene jevnt og holde brekket litt på, og hva skal jeg si, gå fortere for hver rennhelg jeg går da. Det er det optimale som går for, så da blir jo feelingen litt tung da, tror jeg, i Valdefjemme. Hvordan er det å være klare den tålmodigheten, altså sånn, har du ikke lyst til liksom å gå fort med en gang og vise en gang for alle at han der Geiger hadde flaks i Ramsau? Ja, han skal få Ramsau og Valdefjemme. Det er sånn to, hva skal jeg si, langrennsplasser som vi har i løpet av World Cup. Så hvis jeg kan ta
de andre kombinert konkurransene, så er det helt greit for meg. Det er viktig at vi har med Tyskland, vet du. Du er ikke glad i å tape, så nei, når, du skal ta, når du skal ta det litt rolig i Val di Fiemme og sånne ting, så, så regner man at du har lyst til å komme først i mål. Det blir nok en rullegardin som trekkes ned der når det er 2,5 kilometer igjen. Jeg sitter og tenker på, du sa i sted at når du trente mye langrenn, og det er jo veldig sånn, ikke sant, vi har jo hatt de her Elden-gutte, han, Bård Jørgen, ble vel kalt dyre til og med, og Trond Einar var jo mer javn på en måte i hopp og langrenn, i hvert fall spesielt tidlig i karrieren. Vi hadde jo, jeg tror Torbjørn Løkken startet bak nummer 20 når han vant, eller cirka nummer 20, når han vant VM i 87. Sånn at vi har jo de her norske gode kombinertløpere, det gjelder også hos Fred Børre, ikke så mye Bjarte Engen-Vik, tror jeg, men Fred Børre Lundberg også var jo veldig god i langrenn, og de på en måte kom bakfra, tok inn folk og den biten der, men du er jo tydelig da veldig opptatt av hoppbeina. Det synes jeg er ganske stilig, at du trener langrenn, så kjenner du etter hvordan hoppbeina er. Altså, hvordan kan du kjenne, tror du Håvard har brukbare hoppbein? Ja, altså, jeg ville jo på en måte, før jeg ville jo sett en typisk spennstest og en terskeltest, og så sett hvordan Håvard er som kombinertløper. Tror jeg ikke ser bra ut. Ja, nei. For det første hadde jeg ikke turt å hoppe i bakke, så det er noe første ting. Men spennstest tør du, Håvard? Det tør jeg, så det har vært gøy å prøve faktisk. Prøvde en skikkelig test for å se om han hadde klart seg som hopper. Åge har vel kanskje vært i noen lokale skibakker rundt omkring som liten, men... Ja, altså, jeg hadde jo forsøkt ikke noe valg, ikke sant, fra Lensbygda og med Roger Rud fra Lensbygda, så vi måtte jo prøve å hoppe. Så jeg hoppet jo til jeg var 12-13 år, men jeg var en kombinasjon mellom redd og dårlig. Ja. Men de hoppbeina da, de er jo veldig sånn, du må ha overskudd da, til å gjøre det, fordi du har en feeling i kroppen hvor det armer, bein og koordinasjonen er, og den forsvinner ekstremt fort da, når du har en, hva skal jeg si, mye trening i kroppen, du er sliten og slapp, og det forplanter seg. Hvis du er sliten og slapp, så gå og ta et spensup, så vil du føle deg seig og dårlig, rett og slett da. Ja, men hvordan kjører du en sånn spenstest da? Hvis det er noen lyttere som nå tenker at det her hørtes gøy ut, nå skal jeg kjøre en spenstest. Oi, det er veldig spesielt. Alle mine spenstester er som, jeg gjør de rett etter en ototest faktisk, for å være ordentlig varm i muskulaturen. Så da er det liksom, da har du kjørt en løpe- eller skiøkt hvor du er helt i kjelleren? En løpeøkt da, som ikke er for lang, da får jeg riktig spenning og varm muskulatur, og så går det på en plate som er, den er ganske dyr da, det skal sies, som måler... Er det Bosco-plate? Ja, Bosco-plate, ja. Som måler hvor mye watt du legger ned, og hvor høyt du hopper da. Så ja, den måler jo alle parametre da. Men er det egentlig sånn at... Hvis du bruker en fotocell eller noe sånt, altså, du måler stort sett hvor lenge du er borte fra bakken, er det ikke litt sånn egentlig? Nei, det er mer komplisert enn som så, altså, den måler jo på en måte vekt og hvor fort du klarer å hva skal jeg si, snu bevegelsen fra de første tredjedelene du tråkker til du avslutter, så det er veldig komplisert program, men det enkleste ville vært for noen er jo egentlig putte et belte rundt hofta, ta et målebånd, noen holder et målebånd ned til gulvet, og så prøver du å hoppe så høyt du kan, da får du kanskje en pekepinn hvor høyt hofta di går da. Ja, så du måler det fram. Det kan vi prøve på Håvard da. Ja, det får bli neste gang jeg drar opp på Pellestova, så skal jeg opp dit for å hoppe spensttest. Men tester du den, altså hvis du sier at når du er på Pellestova, eller du er i Oslo og Nordmarka og den biten her, og du går langtur om det er sommer eller vinter, har du da den Bosco-plata i nærheten? Altså jeg skjønner at du ikke har den med ut i skøven, altså, men har du da den sånn at du kan ta en økt, for eksempel en ettermiddagsøkt eller en morgenøkt etter litt sånn tøff langrennstrening, bare for å finne ut om du er der du skal være spennsmessig? Ja, vi gjorde et prosjekt der i Park City. Vi tok med plata dit på en høydesamling.
Og så sjekket vi nesten, jeg tror vi sjekket annenhver dag på alle mulige økter, da, hvordan vi responderte etter løpelang tur, etter intervall, etter i forkant av hoppøkt. Og der ser vi jo, hva skal jeg si, det som på kort sikt da, påvirker mest er hvordan oppvarmingen din har vært. Så det vil jo si, det var overraskende nok, så hoppet ganske mange ganske høyt etter en løpelang tur for eksempel, men kanskje litt dårligere etter en intervall da. Åja, ja, nettopp. Ja, for at dette er, jeg tror jo at altså, i all type sånn kombinasjonsidrett så er, altså tikamp må jo være det helt verste omtrent, da, men de har ikke så mye langdistanse, så selv på tikamp så er det jo den lengste de løper er vel 1500 meter, og det er jo der liksom dette her med den kombinasjonen som dere har kombinert, hvor du rett og slett løper, altså at du er ute i 25 minutter da, Da må du jo ha langdistanseben da. Ja, du må jo det. Altså, det er jo, vi ser jo veldig, vi ser jo at terskelfart da, er jo veldig bra, hva skal jeg si, parameter for hvor fort vi kommer til å gå på en 10 kilometer. Og den, det er jo som i langrenn, vi baserer oss på de samme tallene, så vi vil jo helst være så god som en langrennsløper og nærme oss den terskelfarten der, uten at det går for mye på bekostning av hoppbeina våre. Da. Så, men langrennsløper sliter jo med å være gode i både klassisk og fri, ja. Og de sliter i hvert fall i å være gode i både sprint og distanse. Ja, de gjør det. Det blir jo spennende å se om det er han der Klæbo klarer å bryte det mønstret. Da. Fordi det ser jo i langrenn at de blir jo bare bedre og bedre i sprint, og de blir jo bare bedre på distanse, så forskjellene blir jo bare større og større. Så det blir spennende å se om det går an å kombinere. Da. Så hvis man sitter og følger med litt på Tour de Ski som var nå nylig, så ser vi Bolsjunov. Han er god i det aller meste også. Ja, jeg tror vel at du, til og med du, Jarl, synes at Bolsjunov kanskje er en, noe å lære litt av inniblant. Ja, absolutt. Han ser ut som de har klart å prioritere riktig, både fra ung alder med mye mengde, men også ivareta motorikk og den farten da, som er viktig for å gå fort i sprint. Men jeg tror ikke Bolsjunov hadde vært noe sterk i Lysgårdsbakken eller Midtstubakken. Så... Ja, der kommer vektproblemet da. Det er noe med det. Det er noe med det. Jeg tror han hadde, hva skal jeg si, det hadde vært vanskelig for han å få opp de skitupa. Jeg har møtt på Bolsjunov ganger på sånne hotellganger og litt sånn, i forbindelse med skiløp, og han er rett og slett skummel å møte. Han ser livsfarlig ut, men alltid smilende og veldig, veldig snill, tror jeg. Men Jarl, folk nå er ute i marka og på fjellet som bare det. Vi i Sviks merker en enorm interesse for skismørning, og får veldig mange spørsmål fra folk om det å smøre ski. Det er en ting jeg aldri fikk konfrontert deg skikkelig med da vi gjorde shoot på Sjusjøen i november, og det var at du sa da at disse skiene hadde du aldri preppet. Det var treningsskia dine, de var aldri preppet, og så gikk det noen uker, og så et intervju på NRK fra Beitostølen. Jeg tror det var Jørgen Gråbakk som hadde lånt treningsskia dine i konkurranse, og som sa at det var det verste han hadde brukt i hele sitt liv. Hvordan er det til å smøre ski, Jarl? Nei, altså, jeg er glad at jeg fikk den fotoshooten, for da fikk jeg smørt skia før sesongen nå. Spraya på en sånn HS Liquid Glider. Ja, det her er jo dårlig reklame at jeg ikke bruker skismørning, men i renn, den motsetningen til renn, da blir jeg nesten gått ifra skia mine når jeg kommer på World Cup, så det er liksom god følelse det. Men betyr det ikke noe å ha gode treningsski? Men er det bakgrunnen? Unnskyld, nå prater jeg i munnen for andre, Håvard, men er det grunnen til at du gir litt blaffen i å smøre skia på trening, at du ønsker å ha den lille slags sånne boosten som du får da på konkurranse? Altså, jeg føler jeg har respondert ganske bra på sommeren å bruke litt tregere ski, for å få at de langrennstimene jeg gjør blir litt høyere belastning for beina mine enn å ville gått på tradisjonell toerhjul eller enerhjul.
Og samtidig så er det ganske, oppe på Pellestova og Sjusjøen-området, er det ganske flatt terreng. Og da blir det også å prøve å få litt den der motstanden og få koblet på muskulaturen i beina, da. Det er viktig for, hva skal jeg si, det er nesten de jeg bruker, og overkroppen er det ganske lite punchy, så da er det viktig at den muskulaturen er koblet på langesmessig, da. Vi skal jo selge skismørning, så det er kanskje det er dårlig at vi trekker frem det her, men, på, for å si det sånn... Jeg tror laget oss bruker bra med smørning. På Sjusjøen, da vi sprayet på skia dine, så sa du at du hadde god ski etter det, så... Det viser jo at det ikke skal så mye til da, for å forbedre skiene sine. Nei, absolutt ikke. Jeg burde nok skaffe en flaske i beltet. I hvert fall på hardøkene, slik at jeg kan få en litt bedre følelse. Det var ganske stor forskjell. Vi sendte en til deg før jul, så du får putte den opp i... Oppe i drikkebeltet. Men Åge, er det noen motionister og turløpere, er det noe de kan lære av Jarl på akkurat det her? Man trenger ikke å stå 3-4 timer i smørebua før en søndagstur. Det holder å gjøre det enkelt. Ja, altså hvis du på en måte trener for å bli bedre i noe, så kan jo faktisk dette her som han sier, Jarl her, med å ha litt... tregere ski da, være et lite poeng, men jeg tror vel også at den enkelhetssaken som du er ute etter, og som du også har skrevet om, Håvard, det er at du kan bruke noen sprayglider, at du kan bruke spray grunnvoks etter å røbbe litt grann opp såren, at den, det er jo ikke verre enn å se på gradestokken nesten, og så ser du på den graden som står på festevoksen, for de fleste som går på tur går jo da fortsatt klassisk langrenn, og på en måte ta de enkle valgene for å få så gode ski som mulig, det tror jeg er smart da, for det er jo en søndagstur som du sier, den funker jo bare med ordentlig ski, og det er ikke så veldig vanskelig nå. Jeg tror nok at Jarl er særdeles glad for at de her gutta i bua gjør jobben. Jeg har jo sett den av Rostom før, og jeg ser at de stadig har veldig, veldig gode ski da, men Jonas, som vel er smøresjef, han går vel mange timer på ski, og jeg har sett han går på ski. Han er jo nesten toppaktiv fortsatt, Jan. Han er absolutt en, hva skal jeg si, det jeg vil kalle en toppidrettsutøver. Vi er ganske heldige som har en sånn i traileren som kan gå mil på mil på mil på mil, som er teste produkter, teste strukturer, så det virker som det har utviklet seg litt en sånn toppidrettskultur innen skismøring i de trailerne nå, så det er litt kult å se, for ja, vi går jo noe som heter den der, når vi er på Helgeland og skal gå Morsjøsprinten, da er liksom målet til alle utøverne er å ikke bli slått av Jonas Amundsen på den sprinten, men det er så, ja, det er, han slår som regel oss alle. Men han var jo god skiløper fra Nes Ski på Romerike, Jonas Amundsen, som han vel heter. Ja. Så vi får rose han og hans team. Men Jarl, nå prater vi på klassisk og vanlig turløpere. Har du gått klassisk langrenn i år? Ja, mye. Jeg bruker mye klassisk skia på langturer. Jeg er ikke så... like glad på sommeren til å bruke klassisk, men da bruker jeg heller joggeskoa, men når jeg kommer på perfekte trikkeskinner her på fjellet, da liker jeg å dra frem det. Jeg gjør det. Så, da må du smøre. Da må jeg smøre, ellers så bruker jeg ofte felleski. Der også så skal jeg ikke meg så fort fremover. Jeg har fått mye kommentarer på at jeg må få smurt opp de skia, så... Men når du går på trege treningsski på skøyting, altså, er du ikke redd for at det går utover teknikk og disse tingene, at du ikke får gjort ting skikkelig på økta? Nei, det kommer jo alltid en intervall der du får opp tempo litt og får jobbe teknisk, og så er det noe med det å klare å stå på skivå når det går litt treit, fordi du må liksom sette litt mer kraft i det, så jeg er ikke så fryktelig bekymret for det. Det var Schmid som lærte meg dette trikset også. Han gikk jo nesten over grusen for å få så dårlig ski som mulig. Det gjorde jeg i går også. Det var jo litt ufrivillig ned fra Sognsvann i Oslo. Det har vært mange som har gått de siste dagene, og det var ikke, løypen var ikke
Det er ikke så mye snø enda at du tar de fineste skia dine, i hvert fall her i Oslo akkurat nå. Men Jarl, hvordan ser de neste ukene ut for deg nå? Det er jo et ski-VM da, som kommer om noen uker. Hvordan legger du planene frem mot det? Ja, jeg hadde jo lagt noen planer da, som jeg var veldig sånn stolt av, men de har jeg skrinlagt allerede. Så nå blir det egentlig fem rennhelger på rad hvis det blir World Cup på Lillehammer. Og det blir jo litt sånn gambling forhold til VM egentlig, at det blir så tett program. Men jeg får stole på, hva skal jeg si, kombinert hodet, at du skal være bra i begge deler, og at en liten sånn bolk før VM. Vi har en uke pause der som jeg kan få fine lange turer på fjellet på, så jeg håper at det er nok til å kunne gå fort på ski i VM da. Så det er ikke mer komplisert. Men den Lillehammer-helgen, sier du, når er den planlagt? Rett etter Klingenthal for oss. Det blir vel akkurat to helger før VM starter for vår del. Vi får vel svar i løpet av neste uke om det blir noe av eller ikke. Da kan hende vi få lov til å se et live skirenn på høyt nivå i vinter. Ja, det har vært stort. Jeg har savnet å være på skirenn i vinter. En ting er å se på skirennet, en annen ting er å bli så inspirert at man går ut og går de samme løypene på kvelden der, og føler seg som Jarl Magnus Riiber, Therese Johaug og de store stjernene som vi selvfølgelig ser veldig opp til, Åge. Ja, altså jeg tror at det er veldig inspirerende å få se på TV, og veldig glad for å høre at det kombinert løpere nå skal til Val di Fiemme og videre den runden i Mellom-Europa, for i en sånn hverdag som vi har jo ikke portforbud i Norge, men det er jo ganske begrenset hva vi på en måte skal ta oss til, og det å bli inspirert av skiløpere vi ser på TV, det synes jeg at det er en viktig del nesten av folkehelsen nå om dagen, for det får også folk til å ville ut på ski, så jeg er veldig glad for at dere bidrar på den måten, Jarl. Jo, bare hyggelig det. Men nå skal vi snakke direkte da, til de som blir inspirert av Jarl. Har du noen tips å komme med til den som for eksempel trener mot Birken og disse type tingene? En økt du kan anbefale. En økt som man må kjøre i løpet av vinteren, og gjerne regelmessig, som gjør deg bedre på ski. Jeg vil jo ta... Det er vel sikkert mange som har funnet den økeren allerede, men det å kunne få to intervaller i uka, og få litt høy puls, hvis du satser for å gå fort på langløp, så er det vel det å kunne få noen sånne fine to-timers turer der du, hva skal jeg si, får opp pulsen litt, og så kan du gå litt ned igjen og få opp pulsen litt, og være tørre og at de to øktene du skal gjøre denne uka koster litt. Litt naturlig intervall i en langtur. Vi hadde besøk av Ola Wiggen Hattestad som også trakk inn en tilsvarende økt. Men hvor lange drag ville du kjørt da underveis? Nei, hvis du kjører en halvtime der du får varmet opp kroppen litt, og så tar du kanskje hva skal jeg si, 25 minutter der du gå litt på jevnt og leker det litt, og så har du kanskje 5-10 minutter, kanskje ta litt rolig, og så 25 minutter igjen, og så er det liksom å ta siste halvtimen der du, hva skal jeg si, går ned litt i bilen da. Så det trenger ikke å være komplisert. Jeg tenker jo så lenge du får en, hva skal jeg si, en litt rolig inngang på økta, og så blir litt inspirert utover økta, så er det en fin økt. Nå blir jeg rett og slett litt glad, for det hørtes ut som en økt jeg kjørte forrige helg i Skansebakken i Oslo, så hvor jeg da dro på i alle de lange motbakkene, og der er det jo ganske mye motbakker, så det blir jo drag opp mot 20 minutter på vei opp til toppen. Men ja, og dette var også en økt som jeg likte godt å høre om, for det er altså to sånne 25 minutter, nærmest sånn der distanstreningslignende. Det synes jeg høres ut som å være en fin økt. Det kan jo være litt strava utfordring, og det håper jeg. Ja, det synes jeg absolutt, så
Vi kan jo oppfordre folk da, til å prøve oss på en prøve seg på en sånn type økt, en langtur med innlagt lange drag på 20-25 minutter. Hvor mange skal man ta? Nei, det holder med to, er det ikke det? To drag, tror jeg holder. Jeg kjører ofte det i løpet av, altså jeg kan kombinere det litt utifra hvor god tid jeg har da. Og så litt i forhold til føre også da, hvis det er preparert en vei, da er det 25 minutter den veien, og så er det 25 minutter tilbake. Det er altså en god motivasjon. Ja, dette er litt sånn Erling... God motivasjon for ja, å ha. Ja, Erling Jevne sa det. Erling Jevne sa det. Hvis du går, hvis du ikke snur, så blir det like hardt på vei tilbake. Ja, ja, ja. Ja, men det er veldig kult. Vi legger ut den her på Strava-klubben vår. Vi kaller den Riber Challenge, rett og slett, hvis det er greit for deg. Gjør det. Vi kan. Ja, ja, ja. Men du, jeg har fått ett lytterspørsmål. Nå har vi tenkt å lage en sånn podcast litt grann senere, hvor vi samler opp alle lytterspørsmål. Så lytter av Håvard, de må sende til podcast@brav.com, så samler vi opp spørsmål, skal vi lage en egen en med, men det er ett lytterspørsmål som er her nå, og det er passer godt, Jarl, for jeg vet at du er veldig nøye også med uttak av ski, og dette her er da en lytter som tidligere har gått bare klassisk langrenn, men som har vært inspirert av det han har sett på TV da, med både langrenn og kombinert og skiskytting sikkert, og har lyst til å prøve å gå skøyting. Og spørsmålet er så enkelt, hva skal du se etter når du skal plukke ut et godt skøytepar? Oi! Det har du gjort nå mange ganger. Nå spør dere en som har fått plukket ski for seg siden tidens morgen, men hva skal jeg si, de godparene jeg liker da, er ofte, de går... Eller det parret jeg liker i World Cup, det går nesten litt over alt, alle fører, egentlig. Og det blir jo egentlig å finne en ski som, hva skal jeg si, har en, hva skal jeg si, en lang, fin bue, og er ikke for stiv, for det er, føler jeg er en fallgruve for mange der ute som skal gå, hva skal jeg si, ikke ordentlig sprint, men skal gå liksom, rolig fine skiturer, og da er det en lang og fin trykkzone med, som ikke er for stiv, som det gjør at de sklir fint i motbakken da. Det tenker jeg er det tenker jeg er noe man kan se etter. Godt råd. Lengde på ski i forhold til kroppslengde er da det andre spørsmålet, eller tilhørende, altså man lurer på vedkommende er 1,85 lang. Jeg vet ikke hvor lang, du er ikke så langt fra. Nei, jeg er du. Ikke så fryktelig langt fra det. Da blir det jo en typisk altså det spørs hvilket skimerke du er på. Jeg tror kanskje alle merkene nå begynner å være ganske like, men det er ikke 1,92 er jo en egentlig en fin skilengde der da. Akkurat, så den skal være sånn innenfor 10 centimeter høyere enn kroppen da, ikke noe mer kanskje når du skal skjøyte. Nei, og jeg tror ikke det er nødvendig. Jeg har ikke hørt om, jeg tror alle skimerkene nå har, hva skal jeg si, samlet seg på rundt 1,92, har du ikke det, Åge? Jo, jeg tror også det. Jeg er da litt kortere, er 1,78, og bruker også ganske mye da den skia som er 1,87 lang, altså som da er 5 cm kortere, men jeg har jo da to sønner som er litt lengre enn meg, ja. Så derfor så bruker jeg ofte noen av deres ski opp 1,92, men stort sett så liker jeg best å gå på de som er 1,87. Ja, og det er jo et, hva skal jeg si, et godt tips igjen til hvis du føler at og i de butikkene at de her er litt stive, da er det ofte det å gå ned på skilengde en fin vei til å få en litt snillere ski da. Men jeg tror vi har ganske... Så vi har jo, vi kombinertløpere har ofte prøvd 1,82 dameski, bare for å finne egentlig de skiegenskapene som passer kombinertløper bedre da. Ja, interessant. Jeg tror egentlig når vi er inne på det her med å kjøpe utstyr for å begynne å skøyte, så tror jeg vi har ganske mange lyttere som bare går klassisk, og det er heller ikke så veldig mange år siden jeg heller kjøpte meg et par skøyteski for å begynne å skøyte litt... på et lavt nivå. Hva er det man trenger hvis man nå bare går klassisk, men ønsker å begynne å gå på skøyteski? Man trenger nye staver. Hvor lange skal de være, Åge? Man trenger nye sko. Hvordan skal de være, Jarl? Hva er det som på en måte kreves da, av både utstyr og kropp og teknikk og sånne ting? På staver er jo ganske rett frem. Du har jo nesetippen, og så har du jo skulderhøyde. Har du ikke det, Åge?
Ja, det er en ganske fin tommelfingerregel. Vi sier, altså, tidligere i gamle dager så sa vi minus 20 på skøyting og minus 30 på klassisk, men det har vi gått litt bort fra. Så det er nok mer sånn der 15 og 25 som er riktig nå, eller da en, det som blir nærmest det da. Sånn, så jeg synes at det med nese og skulder egentlig er ganske fint mål på det. Og litt lengre staver gjør i hvert fall at skøytinga blir enklere, men på sko så tror jeg kanskje at de nye kombiskoa er så bra at hvis du kan gå litt begge deler og kjøper deg et kombiskopar, så tror jeg du klarer deg både klassisk og skøyting. For jeg ser jo faktisk at enkelte av langrennssprintere bruker kombisko. Til og med noen av de som står og staker i Visma bruker kombisko når de går klassisk. Og på skøyting så får du jo da den nødvendige støtten på ankel, og det har jo vært langrennsløpere som har brukt også kombisko i skøyting, for de synes at den blir litt for stiv såren på skøytesko. Så en som kan kjøpe seg helt nytt utstyr, jeg tror nesten jeg vil anbefale deg et par kombisko. Nei, den støtter jeg veldig. Det vil gjøre opplevelsen på klassisk veldig mye morsommere hvis det også er noe nytt element, da. Så jeg har en kjæreste fra Island som ikke hadde gått alt for mye på langrenn, så jeg kjøpte henne et kombisett, og det, hva skal jeg si, det funket som fjell. Kan dere gå sammen på tur, eller er det kjedelig for deg, eller hvordan funker det? Ja, altså, det er nok ikke morsomt å gå på tur med en toppidrettsutøver som liker å gå fort på ski. Så jeg tror det er bra at jeg fikk en kid nå som jeg kan putte i pulk, og så tar jeg pulken, og så går vi sammen på tur. Det tror jeg blir det mye fremover. Ja, det er koselig. Å sveise oss sammen i sporten også. Før det så var det sånn som lå 50-100 meter foran, stoppet og ventet litt, gikk videre sammen. Ja, piska litt og heide frem, det var dårlig stemning det. Så... Men Håvard, nå må du huske at Jarl er på vei ut på trening. Han skal representere Norge utenlands her og bringe heder og ære hjem til oss. Vi har fått svar og en veldig fin prat med en super idrettsutøver. Det har vært helt fantastisk. Jeg føler vi har vært innom veldig mange temaer og plukket opp noen tips som vi har videreført til lytterne våre. Vi har vært innom Strava. Vi må nevne det at vi har en konkurranse gående der i januar, hvor man kan vinne et par Triak 4.0 staver. Det man trenger å gjøre er å logge 100 kilometer på langrenn i løpet av januar, og det er overkommelig for folk flest, vil vi tro. Jarl, hvordan... Det tar jo Jarl nesten på en tur. Si. Det blir vel 100 kilometer på deg nå etter innspilling, blir det ikke da? Jo, når jeg hørte at det var staver jeg kunne vinne, så er jo det litt motiverende da. Så... For de stavene bruker du? Jeg sender deg bildet etterpå. Ja, det blir stas, det skal vi legge ut. Hva synes du om Triak-stavene, du som har brukt i en del? Jeg er veldig fornøyd. Jeg har jo gått for stavebytte i år, litt på grunn av den Aero 4.0-staven, som var både sterk og... Hva skal jeg si, vi går ofte fellestart, og da er det mange som tråkker på staver, og da overlever jeg ganske bra med den nye staven, synes jeg, så veldig fornøyd. Vi må få lov til å skryte litt, Åge, for på Tour de Ski så har den staven tapisert pallen gang på gang. I herreklassen så tjener vi jo litt på at vi har en avtale med hele det russiske laget, det skal innrømmes, men vi har også veldig mange svenske og amerikanske jenter som bruker staven, så vi er fornøyde med resultatene og ikke minst det som Jarl har levert, så det er veldig bra. Fantastisk, vi takker for tiden din, Jarl, vi er sjalu på deg som er på Pellestava, jeg kunne tenkt meg vært deg selv og bare gått rett ut i løypa akkurat nå. Så håper vi at du får en bra oppkjøring mot VM. Vi skal krysse fingre og tær og heie fra hjemme i sofaen og der vi er. Takk til deg, Jarl, og håper du får en fin skitur. Åge, skal du ut på ski i dag? Ja, men jeg er redd at det blir hulykttur, men altså, nå er ikke det så veldig farlig da. Jeg synes det er veldig fint å gå med hulykt, og det blir nok sannsynligvis en liten tur på Totenåsen med hulykt, så håper jeg å få en litt lengre tur på Sjusjøen på søndag.
Og da må alle gå inn og kikke på de flotte løypene de finner på skisporet.no eller på appen på telefonen sin. Og så ser de at nå har det jo, når det snør, må man kanskje finne grønne spor, men det kan være spor med litt andre farger som er veldig gode å følge så lenge det er bra med snø og det er noen dager siden siste snøfall. Der ligger det også en liten sånn grip tip, altså en festesmørningsrådgiver, med å klikke på et lite sånn ikon som ser ut som en blå sviks. Så da har vi kanskje sagt det meste, Håvard. Takk til deg, Åge. Takk til deg, Jarl. Jarl, helt til slutt, hvor er det du skal gå på fjellet? Nå blir det... Nei, det blir mot Sjusjøen, og så snur jeg etter en time, tenker jeg. Så det blir 2 timer for meg. Perfekt. God tur. Så det blir gå ganske fort da, for å gå 10 mil. Det, vi krysser fingre og tror at du klarer det.